nabolag hvor vi har møtt Hulda Bernhardt, en ung jente med et nok så spesielt kjæledyr. Ja, det høres kanskje litt rart ut, men når jeg begynte i førsteklassen på barneskolen, da hadde vi en lærerinne som hadde griser på gården sin på byen altså. Og hver sommer så tok han med klassen sin, eller ja, sommeravslutningen, så tok vi med klassen. Vi fikk være med på gården, vi kikket på grisene, vi kikket på alle dyrene. Og jeg forelsket meg da selvfølgelig i alle de små grisungene. Og det var et minne som ikke forsvant bort, altså. Det hang igjen, og siden da så har jeg alltid hatt lyst på en gris. Det har jeg. Men når du kommer brasende inn på sosiale sammenkomster, så sier du «Jeg har en gris som kjæledyr», hvilke reaksjoner får du da? Her er noe til å gå til å få den der «Hvor forferdelig du stinker», den har jeg ikke fått ennå. Det jeg får er jo det at «Nei, så spennende, det er en veldig stor gris, eller en marsipangris», så sier jeg «Nei, det er en liten gris». Det blir ikke større enn en liten hund, da, som sier det sånn. Og hva må til for å ha en gris som kjæledyr? I begynnelsen så må du ha masse tålmodighet, og masse tid til rådighet, altså for å først bli kjent med dyret ditt. Du har jo nesten adoptert en unge, og du bør helst ha ganske stor hage. For når sommeren kommer, så skal vi ha en innhegning hvor grisen, eller Tora, skal være ute nesten hele sommeren. I tillegg til det å ha tålmodighet og det å være veldig glad i dyr, så må du også vite det at du kan ta vare på denne, det dyret her i mange år fremover. Og jeg var veldig bekymret, liksom, kan jeg ha den grisen her i 10 år? Jeg skal jo tross alt studere, jeg kommer kanskje til å flytte, og det er ikke så veldig, jeg tror ikke det er så veldig mange hybelverter som tar imot søt, snill, ung dame med gris, ikke sant? Det vil ikke gå så veldig bra, men vi får se om det ikke holder. Så lenge familien holder ut med meg, så får vi se. Og Hulda, hun er egentlig ganske snill, for hun gir meg mat. Men Bamsi, fillebikkja, hun er litt av og til litt sånn dum, sånn. Men nå bidrar hun meg. Gå bort da, hunden. Og du, er jeg på, nei, gå bort da, så har jeg ikke prøvd det der. Er jeg på TV nå? Er jeg på TV? Smiler jeg?